Hei hei, Jorunn her, og velkommen til kanalen min. Ja, i dag så viser jeg en art journal-side med alt av de nye Art by Marlene-produktene jeg har fått, Out of This World. Og jeg må bare innrømme en gang at jeg elsker de nye stemplene, de her små figurerne, de her kule, ja. Jeg likte jo Monster når det kom i sin tid, han er en øyde. Så jeg forelsket meg de her, og ikke minst påskeblyantene mine. Digg, digg. Men nå skal jeg se kamera. Nei, nå skal jeg ikke se kamera, for det gjør jeg jo. Men nå skal jeg snu kamera, så skal du få lov å se hva jeg har gjort i dag. Kos dere da. Ja, vi begynner selvfølgelig med Gesso Primer. Her kan du bruke, jeg bruker Gesso Primer, for jeg synes den er så tynn og fin. Men du kan bruke akkurat hvordan Gesso du vil, og et tynt lag med Gesso. Som dere ser, så har jeg lagt frem tre forskjellige typer med ark. Dette er Janines nye art journal-bok. Jeg var ikke helt sikker på om jeg ville gå for svart, kraft eller hvit. Så derfor så tenkte jeg at jeg bare viser at du kan bruke hva som helst. Det skal jo være lek og moro. Så da tar jeg på et tynt lag på alle sammen. Jeg bare tok det første og beste som lå øverst i skuffene mine og åpnet, så da ble det bristol som jeg skal stemple på, fordi at jeg skal fargelegge med påska. Påska fargeblyanter, og det var moro. Jeg kommer ikke til å vise dere den fargeleggingsgreia. Jeg er null ekspert på det her, så jeg tenker det er bare å prøve seg frem. Er du ikke fornøyd, så er du ikke ferdig. Det gjelder faktisk også med fargelegging. Så da er det bare å kjøre på. Jeg tok, i og med at jeg ville slippe å vente på tørking og alt sånt her, så brukte jeg Arkalva Ink i dag for å stemple. Og Art by Marlene sine stempel, de er så fantastiske å stemple med, at du trenger ikke ha spesielt våte stempelputer, eller blekkputer, for at det skal bli gode trykk. Jeg må bare si, jeg elsker de her. I'm in love! Dere lurer sikkert litt på hva oppgaven er. Dette er oppgave 1. Oppgave 1 på det digitale treffet, det er at vi skal lage en art journal. Jeg vil du skal bruke stensiler, eller stensil, og stempel. Og så vil jeg at den skal være fargerik. Og se på de her. Er det ikke nydelig? Jeg kommer til å legge, i skriv mer-feltet her på videoen, så blir jeg å legge hva de heter, de her stemplene som jeg har brukt. Sånn at når jeg først var i gang da, for jeg ville ha et lite stempel også, så bare heiver meg rundt og så stempler jeg litt mer. Men se hvor søtt de er. Åh, man er litt dyssa. Åh, I'm in love. Og så likte jeg de ordene. Let it be silly. Og det er akkurat det. Tør å være litt utenfor denne A4-en. Og de her også måtte jeg bare stempel. For tenk om at jeg fikk lyst til å bruke de, og så måtte jeg bruke ekstra tid på å sitte og vente på at det tørket. Så derfor så bare heier meg rett rundt. Selvfølgelig kunne jeg tatt det her vekk og ikke vist dere. Men jeg synes de var så fine, de her stemplene. At jeg rett og slett bare måtte vise dere. Og ikke minst det her, hvor lett det er. Det er sånn at, oh my god. Så nå har jeg masse fine stempeltrykk som jeg kan sitte og kose meg med nå i ettertid. Og bare fargelegg og ja, test ut. Nei, så de her, det ble favoritt hos meg. Alle sånne små, kule detaljer. Og så de vingene da. Det jeg skal vise dere nå, det er egentlig veldig lurt. Dette lærte jeg på det siste kurset jeg gikk til Kate Crane. Når du skal bruke farger på en art journal-side, så kan det være lurt. Har du ikke det stempelet her, så spiller det ikke noen rolle. Du bare lager den sirkelen, deler den inn i så mange ruter, og så tar du på de fargene som du har tenkt at du skal bruke. Og så ser du, går de godt sammen, eller burde de egentlig være litt avskilt? Så det er det jeg viser dere nå. Og så tenkte jeg, tenk, det kommer din neon. Linda, se her. Neon. Jeg tenkte jeg skulle vise dere her. Bare hvordan jeg gjør det med akkurat dette settet. Det er jo fire sett med de her
til Art by Malene. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere neon når jeg fargelegger. De her veldig transparent. Jeg digger de. For du kan lage lag. Du kan lage så masse lag. Og de bare så kule. Og hvis du har noe veldig kult under der, men så har du lyst til å bare tilføre pittelitt farge, så ødelegger du ingenting. Men legger du på et litt ekstra lag, så blir det litt mindre transparent. Så nei, og jeg synes de var veldig fine, de var veldig lett å påføre. Det eneste jeg vil si til dere, hvis dere kjøper denne malingen her, det at når du tror du har skrudd korka di igjen, så har du mest sannsynligvis ikke gjort det. Det en liten ekstra klikk. For hvis du ikke, så tørker den malingen i tuppen, og så når du datter klemmer ut, så blir det en splash, så har du nesten halve tuben på bordet ditt. Så. Det var det jeg skulle liksom si av info til akkurat de her malingene. Men jeg bare sier det. Jeg som egentlig ikke er noe spesielt glad i neon. Det er ikke noe sånn at, jeg må ha neon. Men jeg synes de var kjempefine, de her. Og så det at du hadde liksom i forskjellige nyanser. Nei, jeg likte det veldig godt. Det er liksom gult, det er oransje, og så er det to forskjellige rosa farger. Og så er det lilla, og så er det grønt. Det er ikke blått. Dessverre. Men jeg storkoste meg med det her. Og jeg synes det var veldig kult at det var transparent. Fordi at når jeg begynte å jobbe med malingene, så ble det ble en utfordring. Jeg elsker utfordringer. Det er liksom det beste som finnes i hele verden. Så det her var neonsettet. Og her så har jeg juksa, knipset. Der har du kalm. Veldig fine farger det også. Favorites. Og så er det Modi. Og så er det Neon. Og når du mikser de fargene her, åh, jeg sier det bare. Jeg ble veldig, veldig, veldig glad i denne siden min, og den er veldig, veldig fargerik. Og når jeg begynner på en art journal, så bare begynner jeg. Ingen mål, ingen mening. Jeg vet jeg vil bruke masse farger. Jeg vet at jeg vil at det skal bli fargerikt. Jeg vet at jeg vil bare mikse og trikse. Jeg venter ikke på at noe tørker. Den malingen her tørker rimelig fort, så jeg måtte jobbe rimelig heftig for å få liksom fargene til å mikse seg i hverandre. Men der igjen, det gjør heller ingenting om malingen tørker. For vet du hva? Den er såpass transparent at når du legger på et lite strøk over, så synes det liksom det som er under. Så det er veldig mye enklere med sånn her maling å lage skygger, lage dybder og alt sånn her. Og jeg må bare si at jeg koste meg så masse. Jeg er jo egentlig veldig glad i ekstra arbeid. Det er i hvert fall det jeg og Monica Mortensen bruker å si til hverandre når jeg plutselig mestet en video at PC-en slår seg av og alt forsvinner. Ja, men Jorunn, du liker jo ekstra arbeid, så det går fint. Så den her har jeg redigert to ganger, sett gjennom to ganger, og jeg håper det blir bare den ene gangen jeg skal snakke inn. Og jeg håper at dere koser dere. Og jeg gleder meg sånn til å se hva dere blir å lage på denne første oppgaven til treffet til hobbylagret. Det er det som er kjekkest med hele treffet. Det å se hva dere gjør. Hva dere blir inspirert av. Så nå er jeg jo på det oransje. Jeg må jo alltid ha litt oransje inn. Og hvis jeg ikke blir helt fornøyd med overgangen, så bare tilfører jeg litt maling her og der. Sånn som dere ser her. Jeg jobber jo veldig fort her. Jeg er superflink å jobbe fort. Sånn at dere ser også at de blå, de er litt sånn. Og det var en plan det, for at jeg ville bruke en av de nye stensilene til Art by Malene. Og gå inn med, det her er vanligvis teal da, den her turkise fargen her. Hun har jo ikke kalt det, men jeg kjenner igjen liksom fargen da, og det her er jo en av mine favoritter. Så jeg hadde lyst til at jeg skulle bruke den da, og ja, og få litt over. Jeg så jo at det ble kanskje litt velheftig, fordi at jeg tok litt av. Men allikevel så tenkte jeg, men vet du hva? Do it. Kjør ut. Hva er det ordtaket? Kjør hardt, kjør still. Og her så vil jeg inn med litt stempling før at jeg skulle begynne å ta på neste lag.
på den filmen her, så dessverre i dag så har jeg jobbet litt grann i det skjulte. Litt sånn at dere kan gjette dere frem til hva jeg egentlig gjør. Og så kan dere tenke, jeg så ikke helt hva Jorunn gjør, så da er det helt greit at jeg gjør det på denne måten. Så da gjorde jeg det. Der har jeg stemplet midt på siden, fra kant til kant, for at jeg ville lage et eller annet. Jeg hadde en sånn liten viss formening om hva jeg hadde lyst til. Akkurat nå så husker jeg ikke, men det går helt fint. Og så med det stemplet her. Og jeg bare tenker, yes, yes, yes. Og jeg vil bruke også litt stjerner. For jeg synes vi skal hive rundt litt med stjerner. Kose oss. Vær generøs. Og jeg bestemte meg for at jeg skulle gå inn med de hvite her først, og så skal jeg gå inn med gult. Det kan kanskje være lurt å gå inn med den hvite først, og så bare flytter du stensilen pittelitt, og så går du inn med gult. Det ble litt mer kavete når jeg skulle gå inn med gult etter at jeg hadde flyttet stensilen. Men, man lærer så lenge man lever. Og det er litt deilig, synes jeg. Og her er de figurerne som jeg skal farge deg. Jeg synes de bare var så nydelige, og jeg likte ordene, og han lille der, sier jeg bare. Og så blir han likende i en sånn liten sirkel. Og her har jeg fargelagt da. Med påska fargeblyanter. Og jeg ga meg ikke før jeg var fornøyd. Og jeg har jo god tid nå på å kunne øve på fargelegging, så det er en av de tingene som jeg skal gjøre når jeg ligger på sofaen. Og hente meg inn. Samle energi. Så, og se på han da. Jeg var ikke fornøyd med fargelengingen på han, så da gikk jeg inn med påska. Og jeg var ikke noe bedre det. Men jeg tenkte at du skal få lov å være med, fordi at det er så viktig at vi tenker at ja, vel, ups. Oh well, som Odina virkelig sier. Det går helt fint. Ting trenger ikke å være perfekt. Ingenting er perfekt, så jeg skjønner ikke hvorfor vi strever etter at det skal bli perfekt. Jeg begynner med de her fineliner-tusjene mine, som jeg ikke husker navnet på. De heter så mye som et eller annet, men jeg synes ikke de var gode nok. Så jeg går inn med påska etter hvert da. Det plager meg når jeg ikke kommer på ting. Men jeg håper jeg kommer på det før filmen er ferdig. Nå vil jeg se om jeg kanskje finner en. Det gjorde jeg. Der vet du. Det heter Gelly Roll. Men når jeg ville ha hvit. Den hvite Gelly Rollen min. Den har nok dyppet noe i før at det var tørt. Men selvfølgelig har jeg jo et helt lass med påska. Så da bestemte jeg meg for at da bruker vi påska. Og jeg går og fineliner nesten på alt. Jeg har klept vekk mesteparten av den fineliningen, for jeg tenkte at det er ikke noe vits at dere sitter og ser på at jeg fineliner overalt. Men det har jeg altså gjort. Jeg fineliner på alle stempeltrakkene. Jeg fineliner på det som jeg har brukt med stensil. Jeg bruker litt renne gelroll, litt renne påska. Ja. Og jobber videre da. Og den er jo kaotisk. Den er jo litt sånn her med veldig 70-tallet egentlig, men samtidig så tenker jeg at akkurat når jeg lagde den her så var jeg veldig kaotisk på innsida. Ja, og er det ikke greit at det som er på innsida av og til kan få lov å tyde litt ut, sånn at det ikke fester seg fast på innsida og gjør ting enda verre? Så her er hvordan jeg bare lager litt prikker med påska, med litt tjukk tupp, og bare lek. Jeg liker den. Jeg synes den var fin. Så da. Disse her som jeg har fargelagt med påska fargeblyanter, de måtte jo også få noen påska streker. Og det er rett og slett bare for å fineline skikkelig, ja, i litt ekstra touch. Det er liksom alle de her små, bittersmå detaljene som egentlig avgjør ja, liksom er den siste finishen som av og til kan gjøre det her lille blikkfanget. Og jeg tenker også at det er kos dere. Kos dere med den oppgaven her. Nyt. Og nå skal jeg begynne å lime. Jeg limer da med gel matte medium. For det er det jeg synes er best å lime på en art journal. Fordi at
Av og til så vanlig lim, det vil løsne litt etter hvert, fordi at det kanskje er litt for fuktig, kanskje det var fuktig før jeg, når jeg tok på lim, og så vil ikke feste skikkelig, det vil ikke, ja, det skjer noen kjemisk reaksjon. Så har vi ord. Give yourself time. Just be. Be free. Be a star. Og det siste ordet. Det er jo da den siste boka til Art by Marlene, eller til Studio Light. Jeg elsker den. Seek to be whole, not perfect. Og det er jo akkurat det. Det er jo det som er det viktigste av det viktigste, mener jeg, i hvert fall. At det er ikke det her som er perfekt, som er noe å søke etter. Da er vi ferdig, straks. Det er bare sånne fine ting-greier. Litt grann og stabile ål, går over litt med ordene. Her kan du bruke påske, du kan bruke hva du vil. Fargeblyanter som er løselig med bein. Uansett. Og jeg håper at dere koser dere masse, masse, masse på treppet. Jeg skulle ønske jeg kunne være der i land med dere. Jeg håper at jeg får muligheten til å komme og legge litt hjerte på det dere leverer. Men jeg gleder meg uansett å se. Om jeg ikke er der akkurat på treppet, så vil jeg se i ettertid. Og dere er alle så utrolig flinke til å inspirere. Og heie på hverandre. Jeg digger når dere heier på hverandre. Dere er fine. Give yourself time. Just be. Be free. Be a star. Seek to be whole, not perfect. Kos dere masse på treffet da. Ha det!